Ray Mikkelsen, Rainbow Seafood har i kveld givet 100 000 kroner til mesteralliet. Hvordan blir det? Nej, vi tilde til at vi ville gjerne stola førskon håndbollet på en eller annen måte. Og vi er ikke sponsorer eller hovedsponsorer eller noe førskon håndbollet. Og vi halte til viktigt at førskon håndbollet mennesker meira. Og Europacup har vel lukket som være en tropeleik til førskon fjellet og her til, at lottaka til det så dårs. Og så tenkte vi, ok, hvis vi kunne hjelpe til at gjøre til at det er færre lottaka i Europacup. Vi vet at 100 000 kroner gjør heller ikke til at det betaler alle Europacup-lottakene. Men det kan kanskje hjelpe dem at så at det tar mindre pengene er samlet inn til lottaka i Europacup. Og så det håper vi at det gjør. 100 000 kroner, nok penger i hessen døven. Har det vært ring avgjør å takke? Nei, avgjørs ikke. Altså, vi er imisk eier i fela nå, vi har imisk AHA-malet, vi hører til imisk fel i håndbolten under fargen, kan man säga. Og det er ganske ringt at funnet til fela vi vilja stola. Men så på hentamaten tar vi sier som så, vi stola fargemeisteren under fargen til å lottaka i Europacup. Så har vi lukket som ikke fela fremutkjøret at få stolen. Og tog var det ikke ringt, nei. Hvor våner har du vist penger nå? Nej, jag hoppas att det kan vara vitt att pitcha håndbollen för nu och den ska bli bättre än när det är det.